Det jo utrolig skuffende, og spesielt siden vi vet nå at det mye bedre å gi immunterapi eller og målrettet signalhemmere tidlig, så blir resultatet bedre. Det å vente til man så alvorlig syk som man må være nå for å få medisinen, da det for mange som dør. Men så vet vi jo at det slik at det jo ikke alle kreftpasienter eller pasienter som har din diagnose som får den beste behandlingen. Hva tenker du om det? Det så skuffende og trist at vi ikke har fått den norske godkjenningen, sånn at pasienter som har det man kaller for stadium 3-sykdom, altså de som operert, men hvor de har hatt kreft i en lymfeknute for eksempel, at de ikke får den behandlingen som kan forebygge, eller kan være med på å redusere risikoen for tilbakefall. Hvis de får behandling med immunterapi tidlig, så det bedre resultater enn når man venter til man blir så alvorlig syk som jeg var. Altså, da det noen som ikke har effekt av behandlingen. Så vi vil så gjerne ha den godkjenning på plass nå, sånn at flere norske melanompasienter kan overleve.